Jeg elsker bilen. Det er det så greia. Jeg elsker å kjøre bil. Bare fra meg på Våland i Stavanger og bort til Storhaug til en kamerat. Setter meg i bilen, guffer opp stereoen, sant? Fristedet ditt. Jeg er Tore fra 1972. Det er dette jeg har lært opp til. Det er dette livet her. Det er jo litt rart å være nostalgisk på dette, for jeg kan veldig godt huske det norske 70-tallet. Familien har fått seg en bil. De er stolte av den. Og bak sitter ungen, meg. Og svir i øynene og lurer på om man kan få rulle ned vinduet, men nei til trekk. Nå er det andre boller. Nå koker jorda. Nødt til å snu hovedet. Tore fra 1972 må ta noen valg. Hver gang jeg får den impulsen, setter meg i bilen, bare kruser bort. Så tenker jeg meg om. Bruk fornuften, bruk hovedet. Vær litt ansvarlige.